Har du lukket i nesten ingenting? Hva da? Se så pene de er når du bare ser. De er veldig fine. Ser ikke fine små blomstene. Kronbladene. De vokser med veldig fine. Jeg går til bilen. Det er blåbærene når de ikke er helt modne. Prøv å ta det. Jeg må ikke se det på dem. Det smaker på en umodne, det. Ja, men det er mye bedre akkurat når de er blomstrer. Da er de søt. Jeg filmer ikke hver enn. Er det honning i da? Blomster. Halla! Nå er det ikke katten. Se her. Du filmer ikke. Nei, han filmer ikke. Jeg legger han på, du bruker bare batteri da. Men han filmer ikke. Jo, han gjør det. Han gjør ikke det, da hadde vist en rød greie på under der. Vet du, filmer du? Filmer du? Filmer du? Filmer du? Nei, jeg vet ikke. Jo, han gjør det! Nei, Martha. Filmer du? Ja! Han gjør ikke det. Han gjør. Da hadde det vært en rød dot der nede. Så prøv å ta på den filmdotten. Jeg gjør det. Det står REC. Jeg filmer. Det kan bli en veldig fin mobil til deg. Ok. Nå er det snart ikke noe strøm igjen. Det er ett minutt igjen, vet du. Nei, det er mindre. Få se. Kan jeg ta bitt litt? Nei, jeg skal filme. Vent litt. Jeg vil bare se inn der.